Sveiv, og satt. Nei, ja! Det er ikke noe tvil om hva det er der. Så gøy. Okay. Og så er det venstre sveiv. Det var vanskeligere å sveive med venstre. Nå er den inn. Innpå nok, vet du. Er det noe det er lov å si velfortjent? Jeg håper det. Jeg sitter. Det der er en fin kille spette. Ja, hvis det der var spette, da var... Da vil du helst at det skal være en rødspette på 3 kilo, eller en piggskate på 2. Piggskate. Kommer det en fin skatte. Ja, den har gått i 30 sekunder nå. Jeg skal ikke også sette tilslag. Er det mulig run på skata? Ja da! På light digger! På fjor og fedreland var det vi sa. Take it with bro, Hanse. Hæ? Take it with bro. Du har god tid. Det er ikke stort. Nei, jeg synes det så. Det er ikke skate heller. Er det blekksprut? Ja, blekksprut. Det var blekkulv. Har du blekksprut? Så gøy! Her kommer blekkulv. Det var det vi ønsket oss. Hei, blekkulv! Kom opp til. Kult! Ja, det er det feteste! Det er det feteste! Ja, de er kule! Fin storskate. Det tror jeg pass. Så fin. Hva for noe, mister? Nå har jeg fått verdens største knurr.
Ja, men knull er ikke galt. Litt mer spennende på denne stangen. Kommer det noe liv nedi her, kanskje? Jeg trodde ikke bremsen min kunne bli strammere, men... Kan du skynde deg litt for publikum venter? Publikum venter, ja. Mm. Jeg har fått to. Ja, jeg har på en hos meg også. Jeg venter også bare for at du skal få den. Det kan hende, det er dreggen du har fått til. Enten er det, så er det kraken. Det er flott. Der kommer det en skrate fra den. Ja. Så fin. Nå kommer jo dansende pirouette, jo. Ja. Se så flott den var. Se så fin. Se så fin. Nå ser du at du har tatt med deg lina i år. Ja. Se der. Så fin.